Er det riktig etasjon? Det er visst en fyr som, det er visst en fyr som sitter fast i bidøren her inne. Står det om livet, Hørte? Oi, se den der. Gunnar. Jeg visste, trodde lenge at det der var en elektrisk tannbørste, men jeg vet hva det er, Jan. Lig Gunnar, Gunnar, det er en dødsmaskin. Åh? Jeg har sett redselsfulle ting hende med mennesker som har kommet bort i den der, altså. Det er et skopussemaskin, det der, Bjørn. Ja, se her, Gunnar. Ja. En gang, så kom det en liten sånn hvit puddel gående forbi her. Åh? Og akkurat han var her, så hoppet maskinen frem og hogg tak i pudderen og dro den inn. Gud, ikke kjenner jeg Mikkja da han kom ut igjen. Var svart da. Ja, men Mikkja hadde ikke kommet gjennom fremmedkontrollen i følge med kongen en gang, Gunnar. Så jeg en svenske her, ja. Vanlig liten tjukk svenske, ja. Som satte i gang maskinen, vet du, la på penger. Ja. Og så fikk han se et kronestykke på gulvet, og så bøyde han seg ned fra plukker opp, og dermed så hogg maskinen tak i øra på den, og dro den inn, Gunnar. Det er noe tru at du strøner, Bjørn. Han gikk 150 runder i maskinen. Ja. Jeg sto og telte selv. Ja. Du vet, han ville ikke ut igjen. Ja. Han sa det at jeg har lagt på en femmer, sånn, og da skal jeg ha fra en femmer. Ja. Men han kom seg altså. Ja. I dag så er han direktør for Volvo borte i Sverige, Gunnar. Ja. Legg merke til det, Gunnar. Ja. Han ser jo aldri fotografert bakfra i blad, og hva tror du det kommer av, Gunnar? Jeg tror du bare skrøner med meg, Bjarne. Dette kan jeg. Du? Se her, dette går så fint. Hadde Bjartmar Gjerdestikk i huden i der, så hadde det blitt regnet borrelåsen, Gunnar. Du, da hadde det gnistret fælt, tror jeg. Og du bevar meg, Bjarne. Å, ja. Nei, det var han der det stod.